Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Å bo i egen leilighet, det synes jeg helt fantastisk. Jeg synes virkelig det, altså. Det så fritt. Det en fantastisk behagelig følelse. Det virkelig det, altså. Å ha et eget sted, det virkelig det deilig, altså. Det det, virkelig, altså. Det det. Og selv om jeg må blant annet ta oppvasker selv, så ser jeg ikke på det som en ulempe. Det gjør jeg ikke, altså. Jeg tenker at det å bo i egen leilighet, og det å da blant annet ta oppvasker selv, det gjør deg selvstendig, og det er en del av det å det er en del av det å bli voksen, da. Og klare seg selv, da. Og det er sånn det skal være. Det meningen at det skal være sånn. Hvordan skulle det ellers vært hvis det ikke hadde vært sånn? Ja, eller ikke. Det ikke meningen at jeg skal ane det. Det ikke meningen at noen skal ane det, fordi at det ikke meningen at det skulle vært noe annerledes. Fordi at det å bo i egen leilighet, det å klare seg selv, det er en del av det å bli voksen, da. Og bli å klare seg selv, og ikke være avhengig. Altså du kan selvfølgelig spørre foreldrene dine om ting rundt det, eller at du kan spørre foreldrene dine hvis det er noe i forbindelse med det du lurer på. At du lurer på Hvordan skal jeg gjøre det? Men for det er ikke noe galt med det. Men det å bo i egen leilighet, det er det å en del av det å bli voksen og klare seg selv, og ja, det er sånn det skal være. Og det at sånn som jeg, da, jeg har ikke noe dame, men jeg har jo tre tanteller, da, så helt alene er jeg ikke. Det blir jo på en måte mine tre samboere. Men altså, det at jeg ikke har dame, da, det behøver ikke at sånn som hvis du kjenner flere som er på din egen alder, som bor sammen med, ja, altså jeg dømmer ingen, da, hvis du er dame og du bor sammen med en annen dame. Men jeg tenker på at hvis du da for eksempel er en mann, da, og så kjenner du flere som har dame, da, og så tenker du at kunne ikke jeg også hatt det sånn, da? For liksom det er vel meningen at det skal være sånn, da. At man skal ha en å bo sammen med, og sånn, da. Og være gift og få barn, da. Men jeg er ikke så veldig opptatt av det der, jeg. Dame. Altså, jeg liker jo damer. Det er jeg opptatt av. Ja, det er jeg veldig opptatt av. Men det der livet, og så bo sammen om det, å gifte seg for barn, det nei. Det har jeg ikke lyst til det helt tatt. Det er ikke noe liv for meg, i hvert fall.
altså det det klart det jo det sikkert flott, ikke sant? Det hyggelig og liksom du finner en etter og så deler dere livet sammen. Det ikke å få barn sammen, det ikke noe feil med det. Men for meg så jeg synes det for meg så virker det veldig litt sånn rart da på en måte, liksom altså litt merkelig da, men altså ikke sant, jeg mener at det de som har det sånn at de lever et merkelig liv og at det eller et rart liv da. Det, jeg mener ikke sånn altså. For det ikke noe gærent med det, men jeg foretrekker ikke det livet. Det jeg absolutt ikke. Og jeg har jo vært ganske uheldig med kjærligheten, jeg da. Fordi at, ja for det første nå har jeg sliter jo med å få meg dame da. Men når jeg først har fått meg dame da, så blir det ikke sånn som det skal være, det blir bare et styr allikevel. Og det her sier jeg ikke for å være negativ, altså. Jeg sier det fordi at jeg liker å være ærlig. Fordi det er faktisk fakta. Dessverre. Så det ikke noe moro at det sånn, men dessverre så det fakta. Det burde ikke vært sånn, men... hvorfor det sånn? Det er den som visste det. Nei, det vet jeg faktisk ikke. Jeg har ikke noe svar på det. Jeg har ikke det, altså. Men jeg tenker at, hvor skal jeg gidde å plage meg med det? Jeg har det jo veldig bra som single. Jeg kan jo ikke akkurat si at jeg har det helt forferdelig, ikke sant? Jeg trives i mitt eget selskap. Jeg har alltid noe å finne på når jeg hjemme hos meg selv. Og jeg føler faktisk at når jeg er hjemme hos meg selv, og jeg bor ikke helt, altså helt enn bor jeg ikke da på grunn av det at jeg har de tre tantellene. Men sånn at jeg mener at jeg har ikke dame. Og det kunne jeg, altså jeg kunne ønske at jeg kunne hatt det, men ikke samboer. Det vil jeg ikke ha. Fordi at det, altså det klart hvis du finner rette så det sikkert helt suverent, ikke sant? Du finner rette og så det helt toppers. Jeg føler at jeg ikke vil ha det, fordi jeg tenker at det er greit å ha alburom. At du får tid for deg selv også. Men det klart, hvis du virkelig elsker en person, så gjør du det. Så det, egentlig så... Jeg tenker jo samtidig det at jeg skulle ønske at jeg kunne hatt en dame, da. Men jeg... Ikke samboer. Det vil jeg ikke... Jeg er faktisk sånn som tenker at det er greit å ha tid for seg selv også. Fordi at jeg... Jeg er, så å si, nesten opptatt med hele tiden. Og det er blant annet, jeg skriver dikt, ikke sant? Jeg spiller PC-spill. Jeg lager disse videoene til denne YouTube-kanalen. Altså det å lage videoer, det kan jeg gjøre selvfølgelig selv om jeg har samboer, ikke sant? At du da fått greie på det, at jeg har to YouTube-kanaler da, men det den ene jeg lurer på da. Og så hadde jeg da fått greie på at jeg lager videoer som jeg overfører til en YouTube-kanal. Det kunne jeg, så kunne jeg lage det fordi jeg hadde hatt samboer, men... Jeg tenker at selv om man bor for seg selv, og bor for seg selv betyr ikke at man må ha en person og dele boet med, da. At man trenger ikke ha en samboer, selv om man bor for seg selv, ikke sant? Man blir voksen, ikke sant? Og,
og selvstendig, ikke sant? Og, men det, det ikke dermed sagt at man må ha en samboer, man må gifte seg, man må få barn, ikke sant? Jeg tenker at det er greit å ha det, altså hvis du, det er greit å, at du kan ha en partner, selv om du bor på deg selv. Altså det, dette, høres kanskje, dette høres kanskje rart ut det jeg sier, men altså, jeg er sånn, jeg synes ikke man, altså jeg vil ikke ha samboer. Dame, ja, men nå har jeg litt, faktisk litt skeptisk til å få med dame. Jeg liker damer, men jeg skeptisk til å komme i et forhold med en dame, på grunn av at jeg har vært uheldig med det tidligere. Det har liksom blitt helt motsatt av det, sånn som det burde vært. Så det, ja. Så jeg tenker at selv om man bor for seg selv, så trenger man ikke å bo i egen leilighet. Det betyr ikke at man må, ikke sant, man blir voksen, selvstendig, men det betyr ikke at man blir mer, at man blir mer voksen, da. At man blir mer voksen, hvis man, hvis man, eller om, eller at man, selv om man da får seg samboer, da, og gifter seg med personen og får barn med den personen, da, så betyr det, så gjør ikke det at man blir mer voksen, da. Det er det jo allerede fra før, da, ikke sant? Og altså det å bo for seg selv, da, det å måtte gjøre ting selv, da, det synes jeg er helt greit, ja. Det synes jeg virkelig, altså, fordi at jeg tenker at det er, det gir en sånn følelse at du får en sånn god følelse at nå gjør jeg det selv, og liksom, liksom det er, det synes jeg gir en veldig god følelse, da. Og man er jo allerede selvstendig da, ikke sant? Du bor i egen leilighet, du gjør, tar klesvasket deg selv, ikke sant? Også, ikke sant? Så jeg synes ikke det at man trenger å ha samboer for å, ja, for å bevise at man er, at man kan være enda mer selvstendig. Det er du allerede når du bor for deg selv, og du, og, ikke sant, at du bor i egen leilighet, og du ordner i leiligheten, ikke sant? Blant annet tar klesvaska, ikke sant? Og du også da, og du tar også oppvaska. Hvis det er noen som skal flytte i egen leilighet, hvis det er noen, eller noen som er i ferd med å gjøre det, eller har akkurat gjort det, eller, ja, som ser denne videoen, så vil jeg si til dere at det er veldig behagelig å bo for seg selv, altså. Det kan virke litt uvant med en gang, ikke sant? Hvis det er, altså, hvis noen allerede har flyttet for seg selv, da, altså, eller akkurat har gjort det, da. Hvis det er noen som akkurat har gjort det, så har det, som ser denne videoen, så har dere allerede merket at det er veldig annerledes, og at det er, at det kan virke uvant med en gang, men at dere
Og så merker jeg at det veldig fritt. Det veldig fritt. Du har ditt eget sted. Og du, du setter dine egne regler. Det ikke at man må ha så mye regler hjemme hos deg, men, ikke sant? Du, det du som sjefen hjemme hos deg selv. Og det må folk akseptere. Men det klart man må jo passe på litt da. Hvis du, når du får besøk at du ikke har satt opp en hel liste, og så det noen som plutselig gjør noe som er som strider mot en av de reglene dine da. Og så sier du, så kjefter du på dem på grunn av det, det ikke noe lurt. Så du må da kanskje ha informert om reglene dine. Men altså, hjemme hos meg, så her i, leiligheten min, så, altså, jeg har ikke noe sånn særlig mye regler, men jeg har, ikke sant, jeg vil jo ikke at noen skal drive og tøyse med disse statuene jeg har i leiligheten min, da. Det vil jeg ikke, eller begynne å tøyse med at de skal ta ut, altså ikke at jeg, jeg er selvfølgelig ikke redd for min egen etterhånd heller, men jeg vil jo ikke at noen skal tøyse med at de skal ta dem ut og la dem stikke av det, ikke sant? At noen, ikke sant? Det vil jeg jo ikke. At noen skal, det vil jeg jo ikke. Men det er sånn som sier seg selv, det er jo ikke en regel jeg trenger å sette opp, ikke sant? Det er sånn som de som kom på besøk hos meg burde vite da, allerede, altså før de kommer da. Jeg synes det helt befriende å bo i egen leilighet. Jeg har det helt topp, altså. Men jeg hjemme hos meg selv. Og faktisk så, jeg foretrekker egentlig ikke å ha noe særlig besøk, jeg, fordi at det, altså, når jeg skal feire bursdagen til Michael Jackson, da det greit. Det er det. Men sånn ellers så, jeg har jo også min egen bursdag. Men sånn ellers så er ikke jeg noen sånn der besøkperson, at jeg liker å ha besøk av folk. Jeg liker best å være for meg selv, jeg. Og det kan høres veldig størst ut, men det er det jeg foretrekker da, men det er ikke det at jeg ikke liker mennesker, altså. Det er ikke det, altså. Men det er det at jeg er veldig opptatt nesten hele tiden med et eller annet når jeg er hjemme hos meg selv. Og da vil jeg gjerne ha privatliv når jeg gjør det, ikke sant? Når jeg gjør de tingene jeg er opptatt med å gjøre. Det er ikke så rart. Det er ikke, altså, ikke det rart i det hele tatt, for det, ikke sant? Nå er jo, jeg vet ikke om hvor mange av dere som skriver dikt da, som ser denne videoen, men ikke sant, når du gjør det, ikke sant, så vil du gjerne ha tid for deg selv, ikke sant? Du vil ha privatliv, for å få konsentrert deg. Og når jeg spiller dataspill, ikke sant, så vil jeg gjerne ha privatliv. Så det, men jeg kan lage en video, selv om jeg har besøk, men da må det jo være greit for den eller de har besøket, at jeg filmer dem. Og hvis de ikke vil det, da. Så, jeg kan lage videoer for det, men da kan jeg ikke filme dem. Da må jeg jo da filme noe annet, ikke sant? Det går an det også, selvfølgelig, da.
det å bo I egen leilighet, det virkeligheten, virkelig, det virkelig noe å anbefale, altså. Det det virkelig. Det fritt, og det behagelig, og du din egen sjef, og det veldig deilig og også. Det ditt hjem, det du som bestemmer, det ingen andre som kan komme hjem til deg og så si at du skal gjøre sånn, og du skal gjøre sånn, og du kan ikke gjøre sånn, men du skal gjøre sånn. Og... Det du selv som bestemmer det, ingen andre. Og det klart, når du bor hjemme, så det ofte at du, de aller fleste har jo et eget rom, ikke sant, og de bestemmer jo da hva du... Hva slags bilder du vil ha på veggene I det rommet. Men det noe helt annet å bo I en egen leilighet, altså. Det noe helt annet. Det det virkelig, altså. Virkelig. Virkelig, det virkelig, altså. Så jeg vil anbefale virkelig også komme egen leilighet, altså. Det til andre. Det som ikke som da ikke har flyttet inn I en egen leilighet. Men det koster jo penger, da. Så det det jo, men det virkelig noe jeg anbefaler, altså, å bo I egen leilighet. Det utrolig behagelig, altså. Det det virkelig. Til middag I dag så skal jeg ha pølser og potetstappe. Så ja da. Det skal jeg. Takk til dere som ser denne videoen. Vi snakkes. Ha det.